Hvis du beveger deg i skredfarlig terreng, så er jo det liksom forpliktende og forbundet med risiko. Det er ikke til å stikke under en stol, da. Det er alltid litt risiko til stede. Så hvis du skulle komme ut for en skredulykke, så det første du må forsøke å få greie på, det er jo hvor vedkommende kan ligge. Det er jo verdt å merke seg at det haster veldig. Så du har mellom 10 minutter og et kvarter på det. Da har du en ganske god overlevelsessjanse. Hjelpemidlet som finner flest folk, det er synet vårt. Det kan være en vått som stikker opp, eller en skitupp eller noe sånt nå. Hvis du ikke ser noen, og det er noen som er da totalt begravd av snømassene, så må du finne fram skredsøkeren og starte et signalsøk. NSN mottaker har ca. 40 meters søkebredde, det vil si at du har 20 meter til høyre og 20 meter til venstre, som du kan søke i. Så da kjører jeg da enten rett ned hvis skredet ikke er bredere enn 40 meter, eller at jeg tar en sånn zigzag-mønster i skredmassen for å forsøke å fange opp et signal. En gang du har fått et signal, og det er stabilt, da vil hastigheten gå noe ned, men du samtidig da følger retningsanvisningen på skredsøkeren, samtidig som avstandsindikatoren, tallet der, går ned. Så etter hvert du ikke kommer noe særlig lavere ned i tall, da tar du da skredsøkeren ned mot bakken, sånn at du ikke gir deg selv et handicap på en meter med ned til den som ligger under snøen, da. Og held sende mottakeren i 90 graders søkelinje til du avgjør der du har det laveste visningen på avstandsindikatoren. Så finner du fram søkestangen og søker i et spiralmønster med ca. 30 cm mellom hvert stekk. Når du da har fått funn med søkestangen, så lar du søkestangen stå på funnet og finne fram spade og organisere gruppa hvis du er flere. Jeg har funn med søkestangen her. Du må starte en bit unna og grave det inn mot søkestangen i en sånn vifteform. På en måte som gjør at du flytter snø vekk ifra funnstedet, og at du ikke graver en brønn som går rett ned. Jeg kan bytte deg, så går Martin i front. Når du har fått personen ut av snøen, så er det jo som jeg har landet førstehjelp, sånne ting. Og så er det å få konservert varmen, altså følge for at pasienten ikke ligger direkte på snøen, legger kanskje sekka under, pakker den inn i en vindsekk, sørger for at den er så varm som overhovedet mulig, og da enten vente på hjelp hvis du har fått kontakt med redningsmannskap, og de kommer da enten med båre eller helikopter eller hva det skal være, eller igangsette en evakuering på egen hånd i gruppa.